Da tar vi en skål for kunsten. En skål for kunsten. Musikken som førte oss sammen. Det var det. Vi startet band. Og øvde på merkevann. Fanden dans. Første caps. Ja. Fy faen. Og siden den tid så har vi fått til litt. Litt? Jeg vil si at det her er ganske bra, det. Ja. Begynner å komme seg. Og hvis det ingen andre som har lyst til å skryte, så får vi nesten vi gjøre det. Da må vi gjøre det selv. Ja, skål for det.